Da skal vi se på multiple choice generator-verktøyet i Magical Tools. Dette er et verktøy der du går inn, og så må du velge hvilket skoleslag du underviser i fra barnehagen til videregående. Og så går du inn, og så velger du hvor mange spørsmål du ønsker å generere. Og et godt tips her at mange av spørsmålene ikke av de beste, så generer flere enn det du har planlagt. Så må du finne en tekst, og den klarer å lime inn ganske lange tekster. Vi prøvde på 6 av 4 sider, det gikk. Her går jeg ut på en webside av innhold vi har laget selv, så vi kjenner innholdet. Høyreklikker her, kopierer teksten, går tilbake til generatoren, og så limer jeg inn denne teksten, og så trykker jeg på generer. Nå genereres disse multiple choice spørsmålene med svarkoder nederst, slik at vi kan se de på skjermen til høyre. Vi får også muligheten til å oversette dette til alle verdens språk, så hvis jeg går nederst her nå, så kan jeg velge Translate. Da velger jeg å oversette til norsk. Og da kan vi forholde oss til de spørsmålene som nå transkribert over til norsk. Du får en sånn liten problemstilling at du føler litt på at det oversatt. Og nå har vi prøvd en del tekster å generere før vi spiller inn denne filmen her. Og Eva, hva dommen over dette verktøyet? Jeg synes at det et dårlig quizverktøy. Hvis du ser for eksempel på spørsmål 3, hvordan responderer ChatGPT når den blir spurt om den beste reisedestinasjonen, så jo det et forsøk på en måte til å omsette noe av det som står i den teksten da, med at den ikke vil gi anbefalinger. Men spørsmålet jo, det et viktig spørsmål å vite noe om? Men ja, kanskje vi kan godta det litt sånn, hvis vi litt milde i formen, så kan vi gjøre det. Men hvis vi ser på noen av de andre spørsmålene som den har tatt opp her også, så tenker jeg at for det første så gir den ikke noen valgmuligheter. Det et riktig og 3 gale svar. Vi kan ikke øke vanskelighetsgraden. Den gir ikke noen tilbakemeldinger, denne testen, slik som vi ønsker at det skal gjøre. Men verst av alt at jeg synes at den veldig preget av å finne svar i teksten. Men under de forutsetningene som vi nå har blitt klar over, at den klarer ikke å reflektere i svarene sine, kan dette verktøyet fungere noe sted fra barnehage til videregående? Ja, altså, hvis du skal lage en flervalgsoppgave som handler om har du lest denne teksten, altså kan du huske hva som har stått her, eller eventuelt gå tilbake og finne riktig svar i teksten, så tenker jeg det. Men som sagt, en utfordring med en tekst jo også å finne ut hva det som det viktigste innholdet, hva liksom essensen av det du skal sitte igjen med. Så jeg tror at den input-teksten vil i så fall være veldig viktig hvis du tenker at dette skal være en repetisjon av noe du har lest, eller at man skal på en måte bare kunne gjengi et innhold. Da kan den nok kanskje fungere.